Ja, vi skal gå litt videre i dag. Vi skal få opp skjemaet vårt her, sånn at de som ikke har vært her, de som ikke var i går, skal få en liten smakebit av et skjema som hjelper med å rydde litt i hodet mitt. Sånn går det når du setter ingeniører til å lese i Bibelen. Og det er ganske fascinerende når vi er så forskjellige som vi er, og vi leser i Bibelen, så ser vi tingene på litt forskjellige måter, og så kommer vi sammen, så blir det veldig bra når vi er i lag. Og så har vi noen sykepleiere som leser i Bibelen, og så har vi noen bønder som leser i Bibelen. Det er veldig fascinerende. De vet jo masse både om sauer og kyr som jeg ikke vet noen ting om, og som det står masse om i Bibelen. Og vi trenger liksom alle disse her forskjellige folka. Og så har du da denne her ingeniøretilnærmingen min. Og jeg har bruk for å rydde i hodet mitt, og så tenker jeg at i Bibelen så finner jeg altså de usynlige tingene som vi ikke kan se, og som vi rett og slett er nødt til å gå inn i Bibelen for å lære oss noe om. Her på jorda så har vi en del synlige ting, og det er jo det vi ser, det som er naturlig for oss, det som vi opplever, hverdagen vår, livet våre, som også Bibelen sier litt om, eller faktisk ganske mye. Men det er de usynlige tingene vi er nødt å gå til Bibelen for å få tak på, for det er der Gud åpenbarer det for oss. Og så er det verset vårt i 2. Korinterbrev 4, 18. Vi har ikke det synlige for øyet, men vi har det usynlige for øyet. Hvorfor det? Jo, da står det videre, fordi det usynlige er jo evig, mens det synlige varer bare en kort, liten stund. Så det er det vi skal se litt på. Hvis vi tar neste bilde, så sa vi litt om det at Gud han deler alt i to. Han snakker om to veier, en som fører i fortapelse og en som fører til et evig liv. Og det er det gjennomgående budskapet gjennom hele Bibelen. Og det deler den synlige verden i to. Det deler altså midt i menneskeheten, så er det noen som er fortapt, og så er det noen som er frelst. Det frelser bare i Jesu navn. Det frelser bare i Jesu blod. Og de er syndere alle sammen. Vi som er frelst er også syndere. Tar du neste bilde? Så får vi vite det at det skjer noe i den usynlige verden når noen blir frelst. Og det er at det blir skrevet et navn inn i livets bok. Og det er det definitivt viktigste for meg, det er å vite at mitt navn er skrevet i livets bok. Tar du neste slide? Så er det faktisk slik at for alle som har sitt navn i livets bok, så er det en stilling, en posisjon som er alltid vedvarende. Den endrer seg ikke fra dag til dag, eller fra humør til humør, eller følelse til følelse, eller fra sykdom til frisk, eller glad og lykkelig og nyforelsket, som vi har hørt litt om her. Statusen i himmelen er basert på Jesus, folkens. Så den er alltid lik. Har du ditt navn i livets bok, så var du rettferdiggjort og hellig og ren i går kveld når du la deg å sove, og du var det gjennom hele natta. Og du er i dag når du står opp og går ut, så er du fortsatt like rettferdiggjort. Det er stabilt. Det er ikke slik at, oi, jeg falt i en synd. Nå forsvant min hellighet og min rettferdiggjørelse og min renhet. Nei. Har du ditt navn i livets bok, så er dette stabilt, folkens. Og det må du vite. Så tar vi neste slide, som er det vi skal snakke om i dag. Og det er hvordan flytta man et menneske ifra en fortapt til å bli en frelst. Hvordan kan Gud gjøre det? Hvordan i alle dager kan Gud skrive Jon Roger Nesje i livets bok? Denne karen her, dere skulle bare ha visst. Nei, det skulle dere slettes ikke, forresten. Denne karen her altså har sitt navn i livets bok. Jeg har ikke vært ute med Leger uten grenser i 30 år og stått på for andre mennesker. Har ikke det? Ikke det helt tatt. Jeg bare jobbet som ingeniør. Fryktelig dødt og materielt. Jobbet med maskiner og greier.
Ikke noe særlig åndelige maskiner heller. Men jeg har mitt navn i livets bok. Hvordan kan Gud gjøre sånt? Det skal vi bruke litt tid på i dag. For du skjønner det at når vi snakker om frelsesvisshet, som jeg sa første kvelden, er egentlig overskriften over det vi skal forsøke å si litt om, så må vi vite at det Gud gjør, det er velfundamentert. Og det kan han gjøre. Vi slår opp i Romerbrevet. Vi skal lese litt i Romerbrevet. Først i kapittel 4. Skal vi lese noen vers ifra... Ja, vi leser fra vers 6 til 8. Jeg har skrevet en pluss og en minus i Bibelen min. Her, det er ikke bare fordi at jeg er veldig glad i matematikk. Men det er faktisk sånn at her kommer det noen vers hvor Gud tilregner noe, og så fraregner han noe. Og i matematikken så er det en pluss og en minus, skal du høre. Slik priser David det menneske salig som Gud tilregner rettferdighet uten gjerninger. Det er pluss i margen. Gud tar altså noen mennesker og så bare tilregner han dem rettferdighet. Uten gjerninger. Jeg har ikke bidratt en døyt. Og så setter Gud tilregne rettferdighet. Salige er de som har fått sine overtredelser tilgitt og sine synder skjult. Salige er den mann som Herren ikke tilregner. Minus. Ikke tilregner synd. Hva er det Jesus har gjort for oss? Jesus døde på Golgata. Der tok han straffa for all min synd. Den straffa som jeg egentlig skulle ha, den tok Jesus på Golgata. Det gjør at Gud kan sette et minustegn foran all min synd. Og så ikke tilregnet. Der setter Gud en minus. Han trekker ifra alt. Men så er han ikke ferdig med det. Du skulle tro at det var jo kanskje godt nok det da. Men så er det bare det at Gud han gjør noe mer. Gjennom Jesus, så har altså Jesus levd et fullkomment liv. Ikke bare at han døde en død for det og med, men han levde et fullkomment liv. Og så sier Gud, han tilregner det og med rettferdighet. Jesus har levd mitt liv. Han er mitt liv. Vi sa det i går at dere er jo døde, sa vi. Og ikke alle som var enige i det, de følte seg ganske friske og raske. Men når vi ser inn i den usynlige verden, så står det at dere er døde. Det er sånn Gud regner. Ja, men hva er mitt liv da? Jo, mitt liv er Jesus, for han har levd mitt liv. Den dagen i møte for Guds trone, så viser han, se her Gud, jeg har jo et fullkomment liv. Et ferdig levd, fullkomment liv, som Jesus har levd. Gud fraregner med all min synd, og så tilregner han med Jesu Kristi rettferdighet. Og det er det han gjør når han skriver mitt navn og ditt navn i livets bok. Men hva er grunnlaget? Hvorfor kan Gud gjøre det? Og da skal vi gå til kapittel 3 i Romerbrevet. Skal vi lese noen vers? Fra vers 23 og til vers 26. Romerbrevet 3, 23-26. Alle har syndet og står uten ære for Gud. Der er vi lik.
Det er utgangspunktet vårt. Og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Han stilte Gud til skue i hans blod som en nådestol ved troen for å vise sin rettferdighet. Fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de synder som før var gjort. Ved dette ville Gud vise sin rettferdighet i den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og rettferdiggjøre den som har troen på Jesus. Gud kan ikke bare skrive ditt navn i livets bok. Gud har altså i langmodighet lenge båret over med synder, men han kunne ikke det lenger. Gud kan ikke være en rettferdig dommer og Gud, og så bare si det at nei, det er ikke så nøye, vi skriver navnet ditt i livets bok. Og så sier vi at det er greit. Hva var det Gud måtte gjøre for å kunne skrive ditt navn i livets bok? Jo, han måtte stille sin enbårne sønn til skue i sitt blod. Uten dette blodet så kan ikke ditt navn skrives i livets bok. Har ikke Jesus dødd på Golgata i Jerusalem i Israel for 2000 år siden, så kan han ikke skrive ditt navn i livets bok. Men Gud gjorde det. Og så kan Gud samtidig være en rettferdig Gud når han skriver navnet til urettferdige mennesker i livets bok. Hvis det ikke var noe offer for synd, ja, så hadde Gud vært en urettferdig Gud, hvis han bare drev oss og skrev alle navnene inn i livets bok, uten at det var et offer for synd. Men Gud viser sin rettferdighet, leste vi, ved at det er nettopp det som skjer. Og dette her har altså Gud undervist om ifra begynnelsen av Bibelen. Helt ifra starten så har han undervist om blodet. Kain og Abel, husker du de? De offrer hvert sitt offer. Og Gud ser til det ene offer. Men han ser ikke til det andre. Han ser til det offer som inneholder blod. Har Kain og Abel hørt at det er slik Gud vil ha det? Ja, det tror jeg. I kapittel 3 i 1. Mosebok og vers 21 så leser vi om det første offer som måtte til for å dekke synd. Adam og Eva hadde synda. De forsøker på egen hånd å dekke kroppen sin med fikenblad. Egne gjerninger fungerte ikke. Så kommer Gud, og så tar han livet av et uskyldig dyr. Når du tar livet av et uskyldig dyr, så flyter det blod. Og hvorfor gjorde Gud det? Jo, for han lagde klær av skinn, står det i vers 21, for å kle Adam og Eva sine syndige kropper. Evangeliet i 1. Mosebok, kapittel 3, vers 21. Gud handler. Gud til og med kler på dem. Og så flyter det blod. Og så har nok Kain og Abel hørt om dette her. For hør hva det står om Abel i Hebreerbrevet, kapittel 11. I kapittel 11, og vers 4, så står det om Abel. Ved tro bar Abel framfor Gud et bedre offer enn Kain.
Ved den fikk han vittnesbyrd om at han var rettferdig. Ved tro. Noen hadde fortalt noe til Abel som han trodde på. Og så handlet han i tro, og så brukte han den veien som Gud hadde fortalt han skulle bruke. Han brukte blodets vei. Det måtte blod til. Og i kapittel 9 i Hebreerbrevet så leser vi i vers 12. Ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod gikk han, Jesus, inn i helligdommen en gang for alle og fant en evig forløsning. Noen ting har skjedd i det synlige. Noen ting har skjedd her i den synlige verden, på jorda. Jesus var her i den synlige verden, på jorda, og han utøste sitt blod. Men vi får ikke innsyn i hva betydning dette har før vi slår opp i Bibelen og leser og ser inn i den usynlige verden. Hva betydning har dette for det og med, og for den evige Gud? Hva betyr blodet? Hva betyr at det kraft i Jesu blod? Hva betyr det? Kraften i Jesu blod, er det en eller annen slags formel som vi skal si? Er det en uttrykksmåte? Er det noe slags hokus pokus? Hva er kraften i Jesu blod? Og hvor henter vi den kraften ifra? Vi må se i boka igjen, for vi beveger oss inn i en usynlig verden. Det hjelper ikke at vi setter oss ned og diskuterer og utveksler tanker og finurlige filosofiske betraktninger. Nytter ikke å skrive leserinnlegg. Nytter ikke å lese en hel masse andre bøker. Vi må kikke inn i den usynlige verden for å få vite hvordan dette her henger sammen. Blod i Bibelen blir altså behandlet i hovedsak på to måter. Det blir utgytt, og så blir det stenka. Altså slik som de gjorde i 2. Mosebok 12, når de stenka blod på dørkarmen. Slik som de gjorde i tabernaklet, når presten gikk inn i det aller helligste og stenka blod på paktsarken. Fikk du med deg hva vi leste i Romerbrevet 3? Om nådestolen. Jesus blir fremstilt i sitt blod som en nådestol. Har du lest så mye i Gamle Testamentet at du vet hva den nådestolen er for noen ting? Det er lokket på paktsarken, kista i det aller helligste i tabernaklet. Det har Gud altså vist oss. Her skal det stenkes blod. Blodet skal utgydes utenfor, men det skal stenkes her inne i det aller helligste. Hva er det som skjer med blodet i 2. Mosebok 12? De får beskjed om å slakte et lyteløst lam. Det lammet skal tas ut den 10. Nisan, som for øvrig er den dagen Jesus rir inn i Jerusalem. Så skal dette lammet slaktes mellom de to aftenstunder, den 14. Nisan, som for øvrig er akkurat det tidspunktet Jesus dør i Jerusalem. Ingen tilfeldigheter i Guds ord. En liten parentes. Vet du, plutselig i 1. Mosebok så finner du en dato. Når du leser om Noah og arken. Arken landet på Ararat den 17. Abib. Ja, men Gud, hvorfor forteller du oss det da? Det er jo mange tusen år siden. Den 17. Abib. Og så leste du i 2. Mosebok 12 at Abib ble Nisan. Den første måneden.
så Ararat landa, altså arken landa på Ararat på tørr grunn den 17. Nisan, samme dagen som Jesus står opp fra de døde. 3 dager etter den 14. Nisan. Gud har forkynt Jesu oppstandelse allerede i første Mosebok når arken landa på Ararat, og det var bare en parentes. Men blodet skulle altså strykes på utsiden av døra når de hadde slakta lammet den 14. Nisan. Og så skulle de gå inn, og så ser de ikke blodet. Og så ser de ikke dødsengen som går forbi. Men de står inne i sitt rom, og så går dødsengen forbi dersom de har stenka blodet på døra. Blodet skal utgydes, lammet skal slaktes, og blodet skal stenkes, fordi blodet skal vises til noen. Inn i tabernaklet så gikk altså ypperstepresten inn i det aller helligste, helt alene, en gang om året, for å stenke blod på nådestolen, og så gikk han ut igjen. Hvorfor det? Fordi blodet skulle vitne for den høyeste Gud, for den evige Gud. Og det samme når dødsengen går forbi. Blodet skulle vitne for dødsengen som går forbi. Hebreerbrevet 9, og vers 22. Etter loven blir nesten alt renset med blod. Og uten at blod blir utgitt, blir ikke synd tilgitt. Det er altså nødvendig at avbildene av de himmelske ting blir renset ved slikt, men selve de himmelske ting må bli renset ved et bedre offer enn disse. Du, det som skjedde her på jorda, av bildene av de himmelske ting, tabernaklet, offringene, alt skulle renses ved blod, men det var jordiske ting. Hva så med de himmelske ting? De må bli renset med et bedre offer. For Kristus gikk ikke inn i en helligdom som var gjort med hender, og bare er et bilde av den sanne helligdom. Han gikk inn i selve himmelen, i den usynlige himmelen. Der gikk Jesus inn. For nå å åpenbare seg for Guds åsyn, for vår skyld. Hvorfor kan Gud skrive ditt navn i livets bok? Fordi hans rene blod er utgitt for det. Og fordi Jesus i dette øyeblikk befinner seg foran Guds ansikt og viser seg for det. Og får med. I dette øyeblikk så er blodet hos Gud og vitne. Gud, du kan skrive Jon Roger Nesje i livets bok. Takk og lov. Fordi blodet er utgitt for meg. Og fordi han i dette øyeblikk står foran Guds åsyn og viser seg frem. Det er fullbrakt. Det er fullkomment. Trengs ikke noe mer innsats. Nei, tvert imot. Jon Roger, hold fingrene av fatet. Hold det unna frelsen, for den har jeg fiksa. Han skal ikke ha noe hjelp. Det er fullbrakt. Det er fullkomment. Blodet. Vårt påskelam er slakta, sier Paulus, og det er Kristus. I kapittel 10 i Hebreerbrevet så leser vi vers 19. Brødre og søstre, vi har altså i Jesu blod frimodighet til å gå like inn
i det aller helligste rommet i helligdommen, der Gud, den enorme, usynlige, herskarenes allmektige Gud, troner i sin herlighet. Der kan I med frimodighet gå inn i Jesu blod. Det grunnlaget for at jeg kan møte opp fremfor den allmektige Gud. Bare i Jesu blod. Bare på grunn av det han har gjort. Det eneste grunnlaget. Men så kan jeg være frimodig. Tenk at jeg kan være frimodig når jeg kryper opp på Guds fang. Gud, vet du hva? Du kjenner mine innerste tanker. Du kjenner altså mine skittneste og råtneste ting som foregår i hodet og hjertet mitt. Helt utrolig hva som av og til kan skje inni mitt hode. Men Gud, du kjenner det jo alt. Det deilig å øse ut sitt hjerte for Gud. Og så vite det at uansett hva skitt som måtte komme ut i den ausa der, så det ingen overraskelse for Gud. For han kjenner meg. Og så kan jeg sitte på hans fang, og så kan jeg vite, Gud, du min far, og jeg har frimodighet til å sitte her i kraften av Jesu blod. I kraften av Jesu blod. Hva kraften av Jesu blod, folkens? Kraften i Jesu blod, den ligger i at dette ferdig. Det fullbrakt. Det oppgjort. Det avklart. Om du har ditt navn i livets bok, så alt ferdig. Offret utført. Livet ditt levd fullkomment. Og så skjønner du det at hvis du ikke bruker tid å se inn i den usynlige verden, og se på kraften i Jesu blod, så mister du jo innsikten i kraften. Du mister frimodigheten. Vet du hva jeg hadde lyst til at disse her bibeltimene på Lyngdal skulle gjøre? At du ble frimodig. At du kan gå hjem og så kan du lede søndagsskolen og peke på Jesus med frimodighet selv. Om du kjenner på at her det ting i livet mitt som ikke helt rett. Skal jeg vente til å gå på talerstolen til tanken min rein, så ble det slutt på talerstolen for min del. For gamle Adam, han har husleiekontrakt her inne, han. Til jeg ble gravd i jorda. Han har husleiekontrakt som ikke går an å si opp. Så han blir værende her. Synda bor her inne. Men kraften i Jesu blod gjør at, vet du, synda har jo ingen makt lenger. Er på vei til himmelen. Er fullkommen. Kraften i Jesu blod, den gir meg frimodighet til å stå frem og si, er fullkommen, er hellig, er Jesu blod. For jeg vet at Gud kan skrive mitt navn i livets bok samtidig som han en rettferdig Gud. Fikk du med deg det vi leste i Romerbrevet 3? Kanskje vi skal slå opp igjen og lese en gang til? Gud kan være rettferdig når han skriver mitt navn i livets bok. Når han rettferdiggjør meg. Hør da. Romerbrevet 3, og vers 25. Han stilte Gud til skue i hans blod, som en nådestol ved troen for å vise sin rettferdighet. Gud ville vise sin rettferdighet. Er du med på det? Han ville vise at han rettferdig. Han driver ikke med fjusk og fanteri når han driver og skriver folk inn i livets bok. Nei, for han har et offer for all synd.
Ved dette ville Gud vise sin rettferdighet i den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og samtidig rettferdiggjøre den som har troen på Jesus Kristus. Så han er rettferdig når han rettferdiggjør det du som har troen på Jesus Kristus. Når han skriver ditt navn i livets bok, så gjør han en rettferdig handling. Fordi det foreligger et offer for din og min synd. Satan har ikke noe våpen lenger. Et par kjente vers fra Kolossebrevet. Du vet at Satan han er avvæpnet. Han hadde et våpen han før. For han kunne anklage Gud, han kunne anklage det og meg, og så kunne han si det at du kan ikke skrive noen inn i livets bok. Du kan ikke rettferdiggjøre noen, for det foreligger ikke noe offer. Ja, men hør. I Kolossebrevet 2, og vers 14 og 15. Han utslettet skyldbrevet mot oss som var skrevet med bud. Det som gikk oss imot, det tok han bort da han naglet det til korset. Han avvepnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue da han viste seg som seierherre over dem på korset. Satan kan ikke anklage Gud for å være urettferdig. Satan kan ikke anklage deg for å være urettferdig om du har ditt navn i livets bok. Han prøver seg. Han kan gjøre livet surt. Satan, han kan virkelig snakke masse rart inn i øret ditt. Men kraften i Jesu blod, folkens, hvis vi bruker tid på å se inn i den usynlige verden, og så ser vi Jesu blod rense fra all synd. Alt. Når navnet ditt er skrevet i livets bok, så er du fullkommen. Kan ikke bli bedre enn det, skjønner du. Jesu, hans sønns blod, renser fra all synd. Det er kraften i Jesu blod. Og så kan du være frimodig. Og så kan du ta til det, bruke tid på det, og se på. Satan er altså avvæpnet. Han prøver seg. Han kommer med sine lurevåpen. Og så stikker han litt. Men han er avvæpnet. Jesus har vunnet seieren over ham. Og Gud, han er tilfredsstilt. Det er viktig, folkens. Gud er tilfredsstilt med det som Jesus har gjort. Det er kraften i Jesu blod. Gud er fullkommen tilfredsstilt. Gud reiste Jesus opp fra de døde som et bevis på Gud er fornøyd med det Jesus har gjort. Og i dette øyeblikk så står altså Jesus foran Guds trone og viser seg frem i ditt sted. Se her. Blodet rant for disse som hører med til. Kom, la oss gå i rette med hverandre, sier Gud. Det høres fryktelig farlig ut. Hjelp. Den evige Gud sier, kom, la oss gå i rette med hverandre. Da kjenner jeg virkelig, det tør jeg ikke. Hvis de ikke har lest om Jesu blod. Så sier Gud, kom, la oss gå i rette med hverandre. Og om syndene dine er så purpur, så skal han bli hvit som sne. Blodet har den virkning, den kraft, at du med frimodighet kan gå inn i det aller, aller helligste. Vi leser et kjent vers fra 1. Korinterbrev til slutt. 1. Korinterbrev, og kapittel 1, og vers 18. Ordet om korset er vel en dårskap. Altså, dårskap, idioti egentlig. Tull og tøys. Ordet om korset er vel tull og tøys for den som går fortapt.
Men for oss som blir frelst, så er dette ordet, budskapet, innholdet i det som skjer på Golgata kors, det er en Guds kraft. Og det er heller ikke en sånn her hokus-pokus-kraft. Det er ikke et mantra, men det er et budskap. Det er ordet om korset som er en Guds kraft. Det er sannheten i Jesu blod som er en Guds kraft. Du blir så kraftfull som kristen når du bruker tid på å se inn i den usynlige verden og se hva Jesus har gjort for deg. Det er der du henter kraft. Og så går du ut. Det står om en i Salme 110 som går med hodet høyt hevet fordi han drikker av bekken langs veien. Der er det kraft å hente. Det betyr ikke at livet blir fullkomment og at du blir rik og at alt går på skinner og det blir ingen sykdom og ekteskapet går som kjempeflott, altså. Det betyr ikke det. Men det betyr at du har alt ditt i orden med Herren, og din fremtidsdag er lys og lang hvis du har ditt blikk inn i den usynlige verden, fordi den er evig. Den synlige verden, den varer bare en kort stund. La ditt sinn være vendt mot det som er der oppe, der Kristus sitter, der han viser seg frem med sitt blod. La ditt sinn være vendt mot det som er i den usynlige verden. Det er der det er kraft og styrke å hente. Og da må jeg bare gjenta det en gang til. Da må du hit. Du er nødre. Og det kan være litt jobbigt iblant. Men du må det. Det er denne boka du må bruke og lese for å se inn i den usynlige verden. Så det er mange nå som allerede har spurt meg, skal ikke vi si noe om den synlige verden og det som skjer her på jorda da? Jo, vi har tre bibeltimer igjen. Vi skal si litt mot helga om det som skjer her på jorda. Men jeg har så lyst til at du skal få det helt på plass. Det Jesus har gjort, det er fullkomment. Og det har han gitt til deg, så du kan lese det og vite det. Har du ditt navn i livets bok, så er det fullkomment. Altid. Vedvare. Hver dag, neste uke, neste måned. Mine synder som jeg kommer til å gjøre i neste uke, de er allerede tatt bort. Er ikke det flott? Mine synder som jeg kommer til å gjøre om en måneds tid, de er allerede tilgitt, fordi at jeg er rettferdiggjort, hellig og ren. Jeg er allerede satt med Kristus i himmelen. Vidunderlig å høre han til. Jesu blod er årsaken til at han kan skrive ditt og mitt navn inn i livets bok. Derfor kan han flytte mennesker fra en fortapt synder til en frelst synder. Jeg håper du har ditt navn i livets bok. Jeg håper det er det viktigste for deg, å ha ditt navn i livets bok. Jeg håper det er viktig for deg å få klarhet i at du har ditt navn i livets bok. For det er så herlig å være frelst. Det er helt vidunderlig. Jeg håper du ikke lurer deg selv og tror du har ditt navn i livets bok. Er det at du lurer de som går i rundt deg, da må du be, Herre, ransak mitt hjerte. Kan du ta en sjekk? Kjære Gud, sjekk at det er på livets vei. For det er det viktigste for meg. Og gjør hva som helst, Gud, for å riste i meg, hvis du faktisk må ha meg inn på livets vei. Far i himmelen, jeg har lyst til å takke og prise deg. For at ditt blod, det har en sånn kraft og styrke, at jeg kan være fullkomment rettferdiggjort. I ditt blod, og far, i dette øyeblikk, så kan vi møte opp innenfor din trone, på ditt fang,
Du som den enorme herskarenes Gud, som hater synd og urettferdighet, som en fortærende ild mot all synd. Jeg kan komme til det med min synd og urettferdighet og urenhet og øse ut mine tanker, ord og gjerninger og mitt hjerte til det. For jeg kommer i Jesu blod og sier frimodig, kommer like inn for din trone, far. Det er vidunderlig å være din. Kjære Gud, skriv navnet mitt en gang til i boka di. Jeg må få lov til å være din. Jeg må ha mitt navn i livets bok. Og Jesus har gjort alt som skal til for at du kan skrive mitt navn der. Så Gud, det må du gjøre. Jeg vil være din. For det er så herlig å høre det til.